Lillestrøm har alle sine 11 tilbake. Slås inn mot Origier, og en tilsvarende sjanse. Kish leter etter Myrestam. Ja, bra tatt ned av Myrestam, som dunker til. Origi gjør en bra redning. Amundsen. Lillestrøm er tilbake. Agnesteins avslutning over Origi, som rekker tilbake og vipper den over tverliggeren. Bra mulighet igjen for gjestene. Den går bort til Skogsvei. Det blir vanskelig for... Og her da, Gitcher får muligheten. Bruker litt tid på å få kontroll. Ja, der Gitcher. Han har fått mulighetene sine. Størlås har venstre fot, som svinger av noen ganger. Skåret en del også for å ta poeng. Her Pellegrino. Ja, prøver skuddet. Det jo fra spissvinkel. Han har kontrakt med han. Langt innkast for Mjøndal. Stuss på nærmeste stoppet. Og Rigi bokser rett til værs. Og plukker andre ballen selv. Og setter i gang Kolstad. Som slår en herlig ball til Knutsson, som foreløpig er alene med keeper, men han må jo vente på at den ballen skal dette ned. Så skyter han rett på Pris Jørgensen, som gir retur. Osmundsen får lagt inn, og Pellegrino med brassespark. Det hadde teket seg ut. Om han skulle skåre på det viset i sin Åråsen retur. Gir en liten beskjed her til Adnan Origi, som har vært opp med mange praktredninger for Lillestrøm denne sesongen. Offensivt. Så har jo dødballa vært nok Mjøndalen har... Ja, som sagt, han har vært frisk. Ja, så får vi et kjempeskudd fra Erik Midtgaard. Her kan man ikke klandre Mjøndalen for ikke å score på en stor sjanse, for de får en sjanse ut av noe som i utgangspunktet ikke er her. Det er et meget bra tekst. I trøya. Stedet så får Ori Larsen skyta, og det gjør han til gagns. Fantastisk redning av Origi. Som igjen viser betydningen. Han har i rett av Lillestrøm-laget. Det er nok en feberredning. Motstanderne denne sesongen. Men det har jo... god avstand for løp, i alle fall ned til nedrykksstreken, og det der.
Friday ligger nede. Fortsetter spinnet skuddet og Origi. Time. Ned dribler ferdighet til gjør det strålende Fossum. Der da! Gjør han det for et forsøk til? Oi, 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 oi! Langt bedre forsøk, en kjempeforsøk! Og Jan-Erik Delan Lee tommer det opp for passningen, og skuddet. Origi I full strekk for å hindre Viking å ta ledelse. Nei, jeg vet ikke riktig hva jeg skal skryte mest av. Det et bra angrep, og det en bra avslutning. Og så det en fenomenal redning. Den skal nesten ikke være... Offside, og får det litt for langt ut til siden. Må drible med Amundsen, og skyter, og Rugi tar det.